Og fy flate folkens, god dag og hjertelig velkommen til Brynland. Mitt navn er Fredrik Enorvin, og i dag er vi tilbake med en ny episode med Fortnite Save the World. Og jeg skal love dere, jeg skal bli mye mer flinkere fremme nå på å legge ut mer Fortnite Save the World, for jeg vet dere digger det. Men i dag så skal vi ta og gjøre det siste oppdraget som skjer i Stonewood, den verden som jeg akkurat er nå. Og det oppdraget her heter da One, eller One, or Austro One. Uansett, jeg så gira på det her, jeg gleder meg i hele dag til å gjennomføre oppdraget her nå, for det her er trolig det siste som skjer i Stonewood. Ok, skal vi se, jeg er i alle fall klar. Vi tar bare og kjører på, håper du også er det. Husk å gjøre en stor tommel opp. Og så kjører vi på med siste oppdraget som skjer i Stonewood. Ok, men oppdraget her er jo da å lokalisere lunchpadden. Og det var det akkurat den som fant nå. Var det i midten, eller var det oppi der? Ok. Wow, der har vi, vet du, der har vi raketten. Åh, fy flate. Se her, ja. Det var jo ikke sant unna. Eastrad Space. Alright. Jo, deposit blue glow til den der, ja. Så spennende. Hva som skjer der da, man tror? I alle dager. Er det en survivor? Det er faktisk en survivor, men hva i alle mine dager er han der? Skal vi gjøre sånn, kanskje? Ei. Follow the leader, ha? Huh? Følg etter meg. Følg etter Nora Vind. Der, ja. Hvem er du, kompis? Hvem er du? Er det største spørsmålet. Det var 100 eller 2000 zombier etter deg. Så hvem er du for en viktig kar? Du har ikke sagt til meg? Nei, ikke det. Skal du være slem? Hæ? Skal du mobbe meg? Vil du ikke sagt til meg? Hvorfor ikke det? Hallo? Skal jeg si en ting? Du er en bæsjunge, ass. Slutt nå. Din bæsjunge? Activate and defend rocket. Så vi faktisk defender raketten, ja. Alright, skal vi se. Alle gutta. Du, jeg trenger bare å ta dere. Skal vi se, jeg trenger gjerne litt mer ammunisjon. Har du det, eller? Har du ammunisjon? Du, kanskje? Nei? Ikke det? Skal vi se, ta frem et sverd, i alle fall. Ta frem det her. Nei, du, hallo, du. Nå må vi være greie om hverandre her. Nå må ikke du stikke av fra meg. Kom hit. Der, ja. Smak på den der. Bam! Ok, med ditt våpen her nå, skal vi se, det var det, og så liker jeg en sniper, den kan jeg egentlig ta bytten ut med, vi har Reagan også, men jeg vil egentlig ikke ta så bruk den der, Dragon's Might, altså hadde ikke jeg, jo der har vi, vet du, Dragon's Rifle, det trenger vi Blast Powder, kan vi crafte Blast Powder egentlig? Ja, det kan vi ta gjøre, selvfølgelig kan vi ta gjøre det, men vi trenger Rotating Gizmo, og det har vi ikke, har vi. Steke, det er heftige saker da. Det er virkelig heftige saker da. Ok, men la oss ta og se her nå, for det er jo en god del blue glow. Jeg ser ikke så veldig mye ute på stedet egentlig. Jeg ser mest dem her blue glow. Åh, en gnom her i Fortnite Save World da. Herlig, det var ikke noe oppdrag der da. Det var ikke noen weekly challenge for å si det sånn her. Det var ikke det, det var heller ikke det vent. Men det er herlig. Ey, map, legendary map. Ok, vet du, vi finner så mye ting og så mye rart hele tiden vi. Uansett på hva jeg gjør, så er det kjempe masse. Ja. Midnight har jo virkelig gått all in han for denne bebyggingen. Å fy fladde kompis, du er rå ass. Du er helt kjef ass. Her er det gave også. Det betyr at noen har gjort et eller annet her nå for å få tjene en gave. Få litt annet stein og litt annet wood. Nydelig. Det liker jeg på. Skal vi se her nå, vi tar og springer videre til en ny gave. Men jeg skjønner ikke, hvorfor kan ikke jeg bruke hoverboardet mitt? Enable to edit bullet mode. Det er så rart, altså. Jeg aner faktisk ikke på hvorfor jeg ikke kan ta og bruke hoverboardet. Men, ey, Defender Rocket, shit, du må si ifra, kompis, du må si ifra! Altså, jeg får ikke be meg her, ego. Ok, let's go. Jeg skal bare ta og spawne inn en liten care package. Der kommer den. Nydelig. Da får jeg en god del materialer. Som jeg kan ha godt bruk for. Men da, vet du, kom igjen. Nå skal vi ta Defender Rocketen, og så skal vi ta og lunsje oss på en eller annen plass ute i galaksen, ute i den stormen som er her i Fortnite. Jeg aner ikke, men kom igjen, let's go. Jeg vil også teste ut den her nå. Ja, du var sånn passe ganske heftig. Den der var veldig, veldig rå. Herlig, det liker jeg. Ja, kjem. Men den har jo lagt den jo. Den har jo skadet den. Og det her går jo, altså, folkens, kom igjen da. Altså. Å, fy flate, den her er farlig. Ei. Du har kompis her. Den har du til siden der. Æsj, altså. Hæ? Men ok, let's go. Ok, det er bare bare i 10 sekunder til nå, så er vi basically done. Ok, er det bare én? Stage 1 er ferdig. That's it, eller det må jo være flere da. Altså, hallo.
Ei, hvordan kom du her til det, kompis? Hæ? Ok, kjempebra. That's it, eller? That's it? Det må være noe mer, altså. Det kan ikke være så enkelt. Der, vet du, nå snakker vi her, for da kan jeg faktisk ta og bruke det her. Dette er jo overhovedet ingenting jeg ønsker eller vil ha, basically, heller. Så jeg kan bare gjøre sånn, og så gjør jeg sånn der. Nice! Nå snakker vi, vet du, hæ? Nå snakker vi. Jeg vil også ha noen frostparks her nå. Hva som gjør mest skade? Jeg har ikke opplevd noen nærmere, så har jeg egentlig ikke å si. 1, 2, 3, 4... Og så noen av dem her. Ja. Da snakker vi, hæ? Det er vel sånn. Så er vi sånn. Der. Og så her. Og sånn sånn en. Og så en sånn en der. Ei! Dette ser bra ut, hæ? Nå har ikke jeg med en sjans engang i havet. Hvor klar er det her? Ok, er vi klar der? Hæ? Er vi klar? Vi er faktisk så utrolig klar, vi. Hæ? Så mye zombie, da. Tror jeg aldri har opplevd det før. Ok, en ting jeg må gjøre. Jeg må bare ta fra den her nå. Den her er også et veldig, veldig rått våpen. Skal vi se? Der da, skjer, vet du. Spyr ut med granater. Sånn skader så mye. Skal vi se, vet du? Det er digg, altså. Det er fett. Ok, crafter litt mer eksplosivs her nå til shotgunnen min. Eller jeg vet egentlig ikke hva det er. Jeg tror det er en shotgun i hvert fall. Den er i hvert fall superkraftig. Kaster dynamitt av hva du gjør. Det er basically det ene gjør. Skader så mye når det er store puller med zombier. Der, vet du. Han er jo på sin sniper rampage. Den der ødelegger så mye av alt jeg har. Den der. Ja, du, ja. Du er så slem. Du ødelegger ting som jeg lager. Mitt mesterverk. Hva har jeg gjort for å fortjene dette, da? Du, jeg har ikke gjort noe. Du mobber. Ja, bare kom hit! Bare kom hit! Smak på bomba mine, noen personer! Kom hit! Bam! 6½ hours later. Ey, kom igjen nå! 50 sekunder igjen nå! 50 sekunder igjen! Kaste og fyre litt mer dynamitt. Herlig! Hæ? Nå snakker vi. Hey. Alle sammen, get out, get away, the North Wind is here. Ok, så da er det siste stagen. Hvor mange blueglow trenger vi da? I don't really know. Vi trenger 3 stykker, og hvor mange er Fredrik? Fredrik har 2 stykker. Ok, men siste blueglow da, det finner vi inn her. Blueglow, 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 blueglow. Ok, så han tydeligvis har aktivert det, så noen her har 3 blueglow, eller mer. Jeg kan sjekke og se hva det er nå. Men jeg vil så finne en siste for det. Jeg har virkelig lyst til å gjøre det. Der har vi, vet du. Jeg har skjønt å være på toppen. Jeg skjønte det. Altså, Nordavind bare vet det. Altså, jeg vet det bare at jeg vet at det er en blue på toppen her. Jeg har spilt det spillet for mye nå. Jeg digger det spillet her virkelig for mye egentlig til å ikke vite på hva som skjer. Der, vet du. Ey, der er 3 blue. Ikke at jeg trenger det. For at nå er siste stagen. Men, ja, det er rett. Det er mange, altså. Det er virkelig mange her. Og kom igjen nå. Alle sammen kommer nærmere her nå. Alle sammen kommer nærmere. Det er egentlig alt for noe zombie her nå. At vi klarer det, synes jeg er ganske fett da. Men, en ting som jeg har lyst til her nå, og det er å gå bak dem egentlig. Nå ser jeg, bam! Liten bitchlap her, kompis, her. For hvis jeg går bak dem, så kan jeg heller få til at alle husksa, og alle de her som kaster beinene her, de basketballspillene. Eller basketballspillene, de her som kaster bein da. I stedet for baseball. Den fokuserer mye mer på meg. Der har vi en til. Der har vi en til. Fy flate, ass. Nei, glem det. Glem det, kompis. Glem det. Ha det tilbake der du kom fra. Ingen liker det uansett. Det er så nærme nå. Det er så nærme. Ok. Skal vi se her nå, vet du. Det er 1 minutt igjen. Og på all av treninga, så jeg har gått på fotball, på boksing, på taekwondo, tennis. Så alltid det siste minuttet med et eller annet edisk styrketrening, så er det bare å gønne på, hæ? Nå gønner vi på, gutta, hæ? Vi gjør alt, vi gir bare 100, vi bare kjører på. Som ene, jeg husker en fotballkamp jeg spilt, så var det en trener som bare sa, kom igjen, gutta, sprut på, kom igjen nå, gi gjerne. Det synes jeg var superlettig sagt, egentlig. Så kom igjen nå. Start et halvt minutt. Dette klarer vi strålende. Det er så artig. Det er så fett, altså. Jeg digger Fortnite.
Kom igjen, kom igjen. 20 sekunder nå, ikke noe lenge nå. Det er ikke noe lenge nå i det hele tatt. Og jeg bare kjenner at våpenet spruter bare tettere og fortere på. Du, gi deg nå. Gi deg, hæ? Bam. 9, 8, 7. Jeg må ta det, folkens. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands off. Let's go. Raketten lunsja. Den blir fyrt av. Woohoo! Hva som skjer egentlig? Jeg har lyst til å være med. Jeg har lyst til å se på hva som skjer. Og der! Hey! Fyres av victory! Woohoo! Spytt i flate, ass. Fytti steke. Hey! Jeg skal skjønne ingenting. Lunch Rocket, Stonewood, level 15. Her snakker vi. Her snakker vi, og nå er jeg så spent. Jeg er så spent, altså, for å se hva som skjer. Hva er det egentlig som kommer til å skje? Level 2 loot. Vi klarer 4, vet du det? Vi klarer 4. Vi klarer ikke 5. Vi klarer 5. Klarer vi en 6 også? Vi klarer det. Vi klarer det. Level 6 loot. Klarer vi å makse den, eller? Klarer vi å makse den? To rad unna, så har vi klart å makse den. Den beste kista på hele Fortnite CD Gold. Jeg har aldri opplevd å få den før. Aldri. Åh, stekes artig. Jeg vil bare si beklager, men kameraet mitt gikk tom for strøm. Er det, men vi klarte i alle fall å gjøre ferdig før absolutt alt ble ferdig. Men nå er vi Plankerton, vi er en ny del. Jeg skulle ønske det kunne vært enda mer cinematic som gjorde det enda mer kulere. Basically. Men jeg er superfornøyd med det. Vi skal ta og gjøre en Plankerton Storm Defense, muligens neste episode, eller så tar vi gjøre nummer 2. Så har vi spilt ferdig alle sammen og bare testet det og bare fortsatt på det. Men jeg håper i alle fall dere synes at videoen var veldig underholdende. Jeg digger Fortnite CD World så utrolig masse. Jeg ser dere elsker dere også. Så tusen takk også, folkens. Tusen takk. Jeg setter veldig, veldig stor pris på at dere liker serien så godt. Og la meg vite om det i kommentarfeltet. Så tusen takk, ta gjerne og legge en stor tommel opp, ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet, og ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før av, så snakkes vi til en senere anledning. Ok, ha det bra.